Altså, i våres da, så sto det på forsiden av VG at han Mulla Omar Bakri i London vil gjøre Norge til en muslimsk stat. Slapp var litt da, folkens. Altså, en god muslim, han skal vaske og barbere alle kroppsåpninger 5 ganger om dagen. Og vi får bare ikke gjerrige sunnmøringer til å begynne med det. Altså, dette vil jo selvsagt aldri skje. Så det eneste som skjer, er at mange av Arbeiderpartiets velgere, de går over til Fremskrittspartiet. Til Arbeiderpartiet så pleide de å synge gamle arbeidersanger. Dette vil de savne i FRP. Jeg har derfor nå laget et forslag til omskrivning av en av de mest kjente arbeidersangene til bruk i Fremskrittspartiet. Her kommer Populistisk kor! Ser du bølgende åser og fjell? Det er folkets og fremtidens Norge med et fremmed og nytt klientell. Du kan se at de kommer imot deg når du går ut på byen en kveld. Asiater og kroater, alle strømmer fra sør og til nord. Asiater og kroater, vi må hjelpe dem der hvor de bor. Dette land er vår kjæreste eie. Gode nordmenn må nå passe på, for vi ser at de gule og brune ikke jobber som andre får gå. Nei, de henger på Ica og Rimi, der de sløser vekk bryggas i kå. Automater, automater, rundt omkring dem står unge og glor. Deres koner er på kjøkken i år som i